Det er høst, og en kort fuglesesong er over. I en lang periode på vinteren er det bare på fôringsbrettet at det er fugler igjen. Men så i mars er den første trekkfuglen tilbake etter vinteren, og det er snøspurven. Så lenge snøspurven er her, må ofte de andre fuglene vike på fôringsbrettet. En som ikke må vike, det er pilfinken. Den klarer seg ofte godt mot de større fuglene. Så i mai så kommer bjørkefinken, og det er startskuddet på det store innrykket av trekkfugler.
Utover sommeren så tar jeg mest bilder. Det blir faktisk lite filming denne sommeren. Helt til slutt har jeg spart 2 godbiter. I et uvær på vinteren så dukket det plutselig opp fargerike konglebitt på foringsbrettet. Og sist vår så dukket endelig gullspurven opp på foringsbrettet mitt.